Velkommen alle sammen, både dere som er trosset regn og vind og T-banetrøbbel og kommet hit til Kulturhuset, all ære til det, og velkommen til dere som ser oss på nett. Dette er et arrangement sammen med et samarbeid mellom forlaget Gyllendal og Tankesmien Agenda. Tankesmien Agenda er jo en tankesmie for sentrum venstre i norsk politikk, og vi har som mål å bidra til en mer kunnskapsbasert politisk debatt. Og da passer det jo veldig godt å ha et arrangement sammen med Gyllendal. En av grunnene til at vi ble etablert var jo nettopp at vår side av politikken er nødt til å gå inn i de mange og vanskelige diskusjonene om velferdsstatens framtid. Så dagens tema i dag er helt i kjernen av det Agenda er til for og skal jobbe med. Men vi driver med mye annet også. Allerede neste uke så må dere komme tilbake, for da blir det Giske-grilling. Og vi skal sette Trond Giske i sånn kappa på scenen her, og så skal vi få eksperter til å grille han og se om han egentlig har greie på skolepolitikk. Så det tror jeg blir kjempegøy. Og så må jeg også reklamere for vår store happening i høst. Det er en av vår tids store tenkere, Robert Putnam, som har skrevet mange flere veldig viktige bøker og har kommet ut med en ny bok i år som heter Our Kids, og han kommer hit til Oslo. Vi tror det blir i Auland, sånn som vi hadde i fjor med Piketty, hvor en del av dere sikkert var. Så det er bare å sette deg i kalenderen med en gang, 12. november. Det tror jeg blir kjempespennende. Men i dag så skal vi også diskutere velferdsstatens framtid. Dere som sitter her og dere som ser oss hjemme må gjerne delta i debatten underveis, så da kan dere gjøre det ved å bruke hashtag agendamorgen på Twitter. Og den som skal lede oss gjennom morgenen, det er ingen ringere enn vår egen nestleder, Kaja Storvik, så ta vel imot henne. Velkommen. Hvordan skal vi lykkes med framtidens velferd? Vi vet at vår felles velferd i dag er god. Vi er opptatt av at vi ikke skal svartmale, men vi ser også store utfordringer, og vi vet at de utfordringene de vokser ganske fort. Vi får mange flere eldre, oljeinntektene går ned, og dere, nordmenn, blir stadig kresnere og forventer enda bedre kvalitet. I tillegg så har vi en del utfordringer i forhold til ansatte som føler at deres kompetanse ikke blir brukt på riktig måte, og hvordan vi styrer. Det er det at vi løser ting sammen, og velferdsstaten som vi har, som for folk flest er den norske modellen. Folk flest er dårlige på sånn triangelteori og sånn. Og hvis dette slutter å virke, så kommer livene våre og mulighetene for folk flest til å bli veldig annerledes enn det vi er vant til. Så vårt utgangspunkt er at det er ikke et alternativ å feile når vi skal bygge verdens beste velferdsstat for fremtiden. Dagens bok, bildet her, og her har jeg den, og den er til salgs bakerst i salen, den er et innlegg i denne debatten. Og det er en debatt som vi er helt nødt til å ha både bredere og mer grunnleggende enn det vi har i dag. Vi har et fantastisk panel med oss til dere på denne regnfylte morgenen. Forfatter Jan-Erik Støstad er sosialøkonom, og dette er ikke hans første bok. Han har jobbet i Finansdepartementet, han har vært statssekretær i Arbeidsdepartementet, hvor han hadde ansvar for de små temaene arbeidsliv, sykefravær og pensjonsreform. Han har tung erfaring fra LO og er i dag generalsekretær i SAMAK, som er Arbeiderbevegelsens nordiske samarbeidsorganisasjon. Vi har også med oss Anne-Kari Bratten. Jeg mener egentlig at hun ikke trenger noen ytterligere introduksjon, men jeg skal si noen ord allikevel. I jobben som administrerende direktør i Spekter så representerer hun arbeidsgivere for over 200 000 ansatte. Mange innen helse og samferdsel i både privat og offentlig sektor. Deres innsats er helt avgjørende for velferdsstatens framtid. Så har hun bred faglig erfaring og har jobbet mange forskjellige steder. Og hun har utdanning fra Handelshøyskolen. Bratten er en av dem jeg vet om som kan skape et stort engasjement kombinert med tung faglighet i debatten om hva slags samfunn man skal ha. Og det kan man jo aldri få nok av. Så har vi med oss Aksel Braanen Sterri. Han er nyansatt kommentator i Dagbladet, men lenge før han fikk den rollen, så har Aksel vært aktiv i debatten om hvordan vi skal sikre framtidens fellesskap. Han er forfatter av boka «Tilbake til politikken»,
Aksel har vært særlig opptatt av hvordan vi skal kombinere frihet og fellesskap i fremtiden, og det er jo et ikke uviktig perspektiv. Og sist, men ikke minst, så har vi med oss Marit Brandt Lågør. Hun jobber i dag som rådgiver i Synk, men det er ikke derfor hun er her. Marit er styreleder i Blå Kors og representerer den viktige ideelle sektoren her i dag. Hun har jobbet på Stortinget i 10 år, var lenge Knut Arild Hareides nærmeste rådgiver, så hun kjenner den politiske siden av dette ut og inn. Og Marit har en kombinasjon av faglighet og politikk som det alltid er en glede å høre. Vi vil som sagt også gjerne høre fra dere, så det kommer til å åpnes for spørsmål mot slutten av debatten. Jeg kommer tilbake til det, men de som vil stille spørsmål må gå opp hit og snakke i mikrofonen, fordi folket der ute som følger med på nett, de skal også få det med. Da skal jeg gi ordet til dagens forfatter. Vær så god, Jan-Erik Støstad. Ja, tusen takk. Det er et privilegium for meg å stå her i dag. Det er et forferdelig regnvær ute, men her inne tenker jeg vi har en god fellesskapsløsning. Det er viktig for meg å gi noen takker. Jeg vil takke Gyllendal, jeg vil takke Agenda for lanseringen her. Jeg vil takke mine tidligere arbeidskolleger i Finansdepartementet, Arbeidsdepartementet, ikke minst samfunnspolitiske avdeling i LO, som har noen representanter her. Jeg vil takke samtalepartnere som jeg har hatt under arbeid med boka. Jeg vil takke Knut Rød, som har lest et tidligere utkast. Jeg vil takke ikke minst min familie, min ektefelle, best og verste kritiker Karine Nyborg, forfatter og økonomprofessor. Barna mine som har hjulpet meg, og min svigerfar, Per Nyborg, som har gitt gode kommentarer. Så det er mange å takke, men som vanlig så står jeg da selv helt ansvarlig for alle feil og mangler. Det er riktig at jeg har gitt ut bøker før, og en var på dette tema og het Velferd til salgs i 2004. Og der tok jeg det jeg tenker på selv som et faglig og ideologisk oppgjør mot markedstenkning for velferdstjenestene, helse, omsorg og skole. Så har det rent veldig mye vann i havet siden den gangen. Vi har erfaringer fra rødgrønt styre, vi har erfaringer fra blått styre her nå, som begynner å vise seg, vi har erfaringer fra Sverige. Ikke minst så har ulempene ved markedsløsninger kommet tydeligere fram, også fra faglig hold. Ikke at det bare er ulemper, men i hvert fall så er ulemper som større forskjeller, segregering, privat markedsmakt, forvitring av profesjonsnormer, at man fokuserer for mye på det som kan måles og ikke det som er reell kvalitet. Denne type ulemper har kommet fram både gjennom faglige arbeider, men også gjennom mange eksempler som vi har sett, skatteparadiser, bruk i svenske konserner og så videre. Så når jeg skriver en ny bok nå, så er det ikke for å gå gjennom de ulempene eller å si så veldig mye om markedsløsninger. Jeg tar opp det i boka også. Men fokuset her er helt annet enn det jeg hadde i 2004. Nå er spørsmålet, ok, jeg liker ikke, eller ser i hvert fall problemet med markedstenkningen, men hva er vårt svar for fremtiden? Og alle skjønner i denne salen her skjønner at det er et kjempetema. Det er nesten som man ikke tør å begynne å jobbe med det, og det er kanskje det folk har tenkt, for det er ikke så mange sånne som prøver dette. Så kaller jeg boka En fjerde vei for velferden, og hvorfor en fjerde vei liksom? Jo, jeg tenker at hvis vi ikke ønsker velferdsmarkeder, og så har vi sett problemer også med New Public Management, med overdreving, måling og testing, byråkrati, igjen forvitring av profesjonsnormer og manglende oppslutning, ikke minst blant de ansatte. Så vi ikke vil ha det, ok, så det er to veier. Men vil vi tilbake til 70-80-tallets velferd? Og jeg tror egentlig ikke det. Jeg tror den var for lukket. Jeg tror ikke det var en ordentlig dialog mellom de ansatte og ledelse og uten verden, blant annet. Og jeg tror forskjellene var mye større enn vi egentlig trodde den gangen. Og i hvert fall mye større enn vi aksepterer og bør akseptere nå. Så,
Så derfor så hverken markedstenkning, ny public management eller nostalgien gode veier. Vi trenger en ny, altså en fjerde vei fremover. Og jeg kaller den, jeg har gitt den et navn, og det kan alltid diskuteres, så jeg ikke så veldig opptatt akkurat av hvilket navn man velger, men mener at det viktig å ha et navn. For man må ha noe å forholde seg til og snakke om. Og jeg foreslår samskapsmodell. Samskapsmodell. Og det gjør jeg fordi at da får du assosiasjoner til samarbeid og fellesskap, men først og fremst for at en ny fjerde vei, en velferden i fremover, bør være noe vi skaper sammen. Samskap. Så det ikke helt, det ikke bare min egen oppfinnelse at jeg finner det på det ordet, men det står litt om det i boka. Men det har i hvert fall gitt den et navn. Og så har jeg tenkt at hvordan kan man presentere en slik fjerde vei? Og jeg prøvde å være litt fullstendig på en måte, ikke at jeg tar opp alt, men jeg både snakker om verdiene, jeg setter opp det jeg kaller et veikart for fremtidens velferd. Jeg snakker om det jeg kaller viktige styringsfaktorer, sånn som eierskap, konkurranse, brukervalg, finansiering. Og så setter jeg opp til slutt noen understøttende tiltak for å bygge opp. Men det må videreutvikles, og jeg har ikke lagt alt for stor vekt på akkurat den biten. Men dette må bli uansett et felles prosjekt fremover, tenker jeg, og så jobbe videre frem hvordan en eventuell fjerde vei kan se ut, sammen med partene i arbeidslivet, med profesjonene, forskerne, brukergrupper, arbeidslivets parter, arbeidsgiverne, ikke minst viktig. Så det et stort, stort prosjekt. Ok, hva det så dette veikartet? Ja, det er noen elementer jeg trekker frem, og det, kanskje det viktigste som jeg har lyst til å nevne her, da, at det absolutt nødvendig å få større tillit til fag og fagpersoner. Igjen, kan man kanskje si. Der har det forvitret, så det må løftes. Men i tillegg, og på en måte i kombinasjon med det, så føler jeg at fremtidens velferd må bli mer åpen om kvalitet og kostnader enn det vi har vært vant til. Og jeg ser for meg faktisk en type, nesten en forståelse, med hvor man på den ene siden får økt tillit til de ansatte og kanskje institusjonene, på den ene siden, men at man samtidig er nødt til å engasjere seg mer aktivt i dialog og diskusjon om kvalitet og kostnader utenfor institusjonen. Så det tror jeg er en ganske viktig ting. Og så er jeg opptatt av å få et bedre medspill mellom brukere, pårørende og de ansatte og institusjonene. Dette er ikke helt originalt, men utrolig viktig. Og det er et stort potensiale for å få det til. Jeg synes også vi bør se nærmere på hvordan vi tenker på service altså, i velferdstjenestene. Jeg tror det er et stykke å gå, i hvert fall på en del institusjoner. Og på det, hvor man kan på akkurat det punktet, kanskje ikke på så veldig mye annet, men det, og kanskje på å ta i bruk ny teknologi, kan lære av privat sektor. Og ideell sektor for så vidt også helt sikkert. Så ser jeg for meg gradvis friere brukervalg. Brukervalgsdiskusjonen er vanskelig, krevende. Det handler om personlig frihet, som vi kanskje skal snakke litt mer om etter hvert. Jeg synes det er viktig å ta vare på det hensynet, men jeg tenker at vi kan ikke bare se på det. Det er flere hensyn også. Av og til kan min frihet være ufrihet for deg. Hvis for eksempel min yngste ikke kommer inn på den nærmeste skolen, fordi den er blitt så populær i kommunen, at alle søker til den, så mitt barn kommer ikke inn på den nærmeste skolen. For å ta et enkelt og banalt eksempel. Så understreker jeg at det er gjensidig avhengighet mellom velferdstjenestene og den norske modellen. Den norske modellen, noen her kjenner Nordmod-prosjektet. Dette er triangelversjonen som du har skjelert litt med her. Men felles velferd er en av grunnpilarene i den norske modellen,
Så det på en måte litt opplagt for meg at hvis den krakelerer, som man kan si, så vil norske modellen forvitre. Men også motsatt, hvis vi har et samfunn som ellers blir for ulikt, for lite preget av tillit, for segregert, så vil også da vil det bety at vi ikke kan bevare velferdstjenestene sånn som de er. Da skal jeg stoppe der, så bare si at jeg har ikke da forsøkt å legge noen fasit inn i den fjerde veien, men jeg hadde lyst til å være konkret, for da tenker jeg det lettere for dere å forholde dere til å diskutere dette videre. Takk for oppmerksomheten. Takk for veldig hyggelig introduksjon. Jeg har tenkt å være litt original i dag og bruke en PowerPoint-presentasjon i en debatt. Det blir en ny erfaring for meg og kanskje for andre. Jeg har blitt spurt om jeg kan svare på det spørsmålet her, om det er håp for framtidens helse, omsorg og skole, og det skal jeg gjøre på 6,5 minutt, og svaret på det er ja, og det er svaret til Jan-Erik også. Så det er ikke akkurat der Jan-Erik Støstad og jeg er uenige. Når jeg er invitert hit for å komme etter Jan-Erik, så er det fordi jeg tror Agenda tror at jeg kan ha litt avvikende refleksjoner rundt dette enn det Jan-Erik i LO har. Så jeg skjønner at jeg er her for å jasse opp stemningen litt før debatten. Og mitt utgangspunkt er selvfølgelig at Norge har verdens beste velferdsstat. Vi ligger på topp i verden i denne OECD-målingen. Så er vi bare slått av Australia når det gjelder helse, miljø, bolig, utdanning og arbeidsliv. Og jeg mener at det er stor grunn til å tro at vi klarer å forsvare denne pallplasseringen i årene fremover. Men da er det altså ikke stabilitet nødvendigvis som skal til, men det er endringsvilje, sånn som vi har vært flinke til i den norske modellen i mange år. Og den norske modellen, ikke sant, både Nordmod og alt det vi vet ellers, viser at vi får det til hvis vi hele tiden omstiller oss, hvis vi hele tiden endrer oss, både i samfunnet og på den enkelte arbeidsplass. Og vi er helt avhengig av en høy produktivitetsvekst, sånn som vi har hatt i Norge i veldig mange år. Det flater riktig nok litt ut, men vi må fortsette å ha oppmerksomhet rundt det. Og vi er derfor også avhengig av at vi har fått dette til, er også fordi vi har autonomi og tillit på arbeidsplassen. Tor Arne Solbakken, ikke sant? Han sier alltid at i en norsk verkstedhall så tar fagarbeideren de avgjørelsene som løftes til sjefen i en tysk verkstedhall. Det er en veldig viktig del av hvorfor vi har klart å få så høy produktivitetsvekst, og dermed også en sterk privat sektor som bidrar med masse inntekter, slik at vi har verdens beste velferdsstat. Og så er det som Jan-Erik sier, vi har hatt veldig tett samarbeid mellom partene og myndighetene for å få dette til, og veldig mye politisk pragmatisme i det. Og jeg tror det at uansett hvem som sitter med regjeringsmakt, så må vi sørge for at vi bærer den politiske pragmatismen videre. Tjenestetilbudene utvikler seg også, ikke sant? Dette er Solvang gamlehjem i Oslo for mindre enn 100 år siden. Dette er 5 stykker på rommet. Det står en solstråle bak der og er forstander eller noe sånt nå, og den eneste pynten de har er en sånn vekkeklokke på det bordet. Sånn var det i 1919, og sånn er forventningene til dagens beboere på sykehjem. Dette er for øvrig fra et privat sykehjem som er drevet av de private, men selvfølgelig på det offentlighets ansvar. Veldig mange var imot at postkontorene skulle legges ned. Nå er vi de fleste av oss veldig godt fornøyde med at vi kan gå på Rema og hente pakker i 20-tiden på kvelden. Også et utslag av New Public Management for øvrig, Jan-Erik. Det er veldig få som savner den tiden, da posten var en utgiftspost på statsbudsjettet, og de fleste setter pris på at posten var en inntektspost på statsbudsjettet. Et stolt medlem av Arbeidsgiverforeningen Spekter for øvrig. Vi trenger jo kanskje ikke minne hverandre på sånne ting. Altså, Televerket også er jo et eksempel på omstilling og endring. Og jeg vet at det var tillitsvalgte i LO som gikk i demonstrasjonstog mot å omgjøre Televerket til Telenor. Også teknologisk drevet, selvfølgelig. Dette er bestefedre i 1950 på Ingøy Aldershjem i Havøysund. Sånn så bestefedre ut i 1950, og sånn ser en oldefar ut i 2015. Så ting endrer seg, og dette må vi bare være klar over, og så må vi fortsette å bruke den norske modellen til å endre oss vi også. For hver time vi sitter her i dag, altså på den timen vi sitter her nå, så øker levealderen i Norge mellom 12 og 14 minutter. Altså helt eventyrlig. Og det fører til at vi får denne såkalte eldrebølgen, og det skal vi være glad for om 25 år. Vi har andelen eldre over 80 år, vil det dobbelt av hva det er i dag. Andelen over 90 vil være det dobbelte, og andelen over 100 vil være det dobbelte. Og selv om det er mange land i verden som har sånne befolkningspyramider i dag, så har vi ikke det i Norge lenger. Sånn så det ut i 1846, og sånn har denne
befolkningspyramiden i Norge utviklet seg. Når vi har fått kontroll på barnedødelighet, vi har fått sterk folkehelse, vi har fått mange mennesker i arbeid, mange damer i arbeid. Vi har klart å tette lavere fødselstall med arbeidsinnvandring. Sånn ser det ut nå, så kommer befolkningspyramiden i Norge til å utvikle seg fram mot år 2095. Og da har vi ikke noen befolkningspyramide lenger. Vi har en alderstønne. Og hvis det da skal være slik at folk skal begynne å jobbe når de er 28 år og slutte når de er 62, og menn skal begynne å jobbe deltid, og kvinner ikke skal jobbe mer heltid enn det de gjør i dag, så vil det være veldig få mennesker i arbeid til å betjene alle de velferdsoppgaven vi har. Og mens det i 1950 var 7 arbeidstakere bak hver pensjonist i Norge, så vil det i 2060 være 1,7 arbeidstakere bak hver pensjonist i Norge. Og det har jeg lært av Jan-Erik Støstad alle de gangene han var statssekretær, og jeg måtte møte hos han for å fortelle at nå måtte vi ta pensjonsreformen på alvor, fordi at eldrebølgen var kommet for å bli. Flest mulig må jobbe lengst mulig, og i perspektivmeldingen i 2013 så sa regjeringen, den forrige regjeringen, at vi må jobbe 165 timer mer i år, bare for å opprettholde velferdsstaten på dagens nivå. Og det er for å opprettholde den. Og så har vi spurt folk, er dere interessert i å opprettholde velferdsstaten, eller kunne dere tenke dere lengre sykehuskøer, flere elever per lærer, litt ikke så forsert vei- og jernbaneutbygging, flere dobbeltrom på sykehjem. Er det ok for folk? Nei, det er ikke ok for folk. 8 av 10 nordmenn sier at de vil ha velferd på samme eller høyere nivå i årene fremover. Da må vi jobbe enda mer enn 165 timer mer per år. Og så spør vi folk i samme undersøkelsen, hva er dere villige til å gjøre for å opprettholde velferdsstaten? Og da sier folk at de vil ikke betale mer skatt, de vil ikke jobbe mer, de vil redusere arbeidsinnvandringen, og de vil helst ha fri på fredag. Så dette, folkens, det er de virkelige utfordringene i velferdsstaten. Det er ikke om profesjonene får sagt nok, eller vi har nok byråkrati, eller hvem som gjør tjenester, om det er en ideelt sykehjem eller privat sykehjem. Det er dette som er utfordringene for velferdsstaten. Arbeidskraften er Norges viktigste ressurs. Dette er utfordringen. Vi må ha mer arbeidskraft, og folk er ikke interessert i å jobbe. Styrking av arbeidslinjen, det er det aller viktigste for å bevare fremtidens helse, omsorg og skole på det nivået som vi har blitt glad i, og som vi kjennetegnes av. Og det er masse potensial å hente. Fremdeles er det slik at nesten 40% av damene i Norge jobber deltid, bare 14% av mennene. 2/3 av de som jobber deltid, de sier de kunne ha jobbet mer, dersom de hadde fått arbeidstiden tilpasset sitt behov og sin livsfase. Det er helt overmodent å gjøre noe med arbeidstidsbestemmelsen i Norge for at folk skal kunne jobbe mer. Norske kvinner er velferdsstatens redning, det er jeg helt sikker på. Å få utløst denne arbeidskraften vil bidra til at vi fremdeles kan ha en så flott offentlig sektor som det vi har. Og ungdommen også. Det er mye å hente på ungdommen. Ungdommen er forholdsvis i tåka når de er sånn 17-18 år. Tro meg, dette vet jeg. Det kunne like gjerne stått midlertidig stengt for ombygging oppi panna på dem. De sier at det viktigste yrken i årene fremover er å bli sykepleier, lege, lærer eller helsepersonell. Spør vi dem om de har lyst til å jobbe med de yrkene, så svarer de nei. 80% av guttene sier nei, 55% av jentene sier nei. Vi som foreldre er rollemodeller, arbeidslivet er rollemodeller. Dette er arbeidskraft vi trenger, og da kan vi ikke ha ungdommen til å ta sånne ettårige studium i event, eller gå på hiphop og urban spiritualisme på Universitetet i Oslo, og ta et halvårsstudium i moteledelse og sånt. Det går ikke. Vi må veilede dem inn i dette, alle sammen. Og det er grenser for hvor mange ganger vi skal begynne på et nytt studium, ikke sant? Og så har vi lykkes delvis i avtalen, men ikke nok. Vi har masse utfordringer. Hver femte person mottar sykepenger eller arbeidsavklaringspenger eller uføretrygd. Det er masse mennesker som står utenfor arbeidslivet. Vi lykkes ikke med å få inn dem. Det også er helt nødvendig for at vi fremdeles skal ha nok arbeidskraft i årene fremover. Så oppsummert, jeg tror at de store utfordringene for å bevare en sterk offentlig sektor i Norge, med universelle velferdsgoder, med små forskjeller mellom folk, med egalitære forutsetninger, sånn som vi er veldig stolte av, og ikke minst med et offentlig ansvar for velferdstjenestene, som sikrer at jeg kan gå på jobb hver dag og slipper å være hjemme, og kan være sikker på at mine foreldre har et godt tilbud i primærhelsetjenesten, at jeg kan gå på jobb, fordi jeg vet at de er passet på, og man slipper å privatisere omsorgen. Hvis vi skal fortsette med det, så må vi være veldig oppmerksom på de demografiske endringene som kommer. Vi må bruke teknologien mest mulig, som Jan-Erik sier, og så må vi forstå at det er ikke noe Sareptas krukke i Norge. Altså, vi kan ikke prioritere alt mulig, vi må sette tæring etter næring i Norge også. Og så må vi sørge for høy produktivitet. Hvis vi ikke hele tiden jobber for høy produktivitet, så svekker vi oppslutningen om den skattefinansierte velferdsstaten, og det er i seg selv en trussel mot
den norske modellen og velferdsstaten. Og da er det slik at for meg så er det, altså, det er, jeg blir mindre og mindre interessert og hvem som driver det sykehjemmet, om det er offentlig eller privat eller et ideelt sykehjem. 90% av norske sykehjem er offentlig i dag, 5% er ideelle og 5% er private. Det, altså, det spiller ikke så stor rolle. Det viktigste er at det er det offentlige som har ansvaret for dem, og hvem som driver dem er mindre viktig for meg, så lenge det er trygge og gode arbeidsvilkår, tariffavtaler og et godt tjenestenivå. Og da skal jeg slutte med å si at endring må til, uansett. Enten vi tror på samskapsmodellen, eller vi tror på større innslag av private, eller om vi vil ri inn i solnedgangen på at alt skal være offentlig i årene fremover. Det viktigste er at vi forstår at den norske modellen innebærer endring, og da må vi ikke gå i Wenche Foss-fella, som i 1998 sa, jeg hører de sier det kommer en ny flyplass på Gardermoen, men jeg vil uansett fortsette å bruke Gardermoen ved Fornebu. Tusen takk for meg. Tusen takk. Da vil jeg gjerne at panelet kommer opp og setter seg. Aksel Braanen Sterri, etter å ha hørt på dette, hva tror du er de aller viktigste grepene for å sikre en god velferd også i fremtiden? Jeg tror nesten det er umulig å svare på begge disse i en sveip, fordi slik jeg forstår det, så handler jo Braanen sitt innlegg om hvordan vi greier å finansiere hele dette gilde, mens Støstad sitt innlegg handler mer om hvordan er det vi organiserer denne velferdsstaten. Og den kan ha to komponenter, altså det kan være både fordi vi mener bare at det er den beste måten å gjøre det på, eller så er det på en måte drevet av en for nødvendighet at folk kommer til å kreve for eksempel mer kvalitet, mer selvbestemmelse, og derfor må den bare gå i den retning som Støstad sier. Jeg tror Braanen har rett i at vi kanskje må prioritere mer, vi må skatte mer, vi må kanskje jobbe mer. Men da tenker jeg at det er viktig å tenke på de underliggende tingene som gjør at vi faktisk velger å gjøre det og ønsker å finansiere den felles velferden vi har, da. Og der er jeg veldig tro på at det underliggende driveren er, som er den største faren for vår velferdsstat, er ulikheten. Og jeg skal ikke snakke veldig, veldig lenge om det, men der er Kalle Mone veldig, veldig god. Han er opptatt av hvordan økonomisk ulikhet endrer våre på en måte preferanser og interesser. Og jo større den ulikheten blir, ikke sant? Jo flere er det som ikke lenger har interesse av å bli med på dette fellesskapet, og så følge på til middelklassen etter, for vi greier ikke å skape en sterk noe koalisjon. Og jeg så Frank Rossavik skrev et innlegg i Bergens Tiden her for tid tilbake, og så lurte på hvorfor greier ikke sosialdemokratiske partier å forene velgergrupper. Mitt svar på det er økende ulikhet, som gjør at det ikke lenger er en sterk koalisjon på sentrum-venstresiden, som du kan si at vi skal ha en sterk felles velferdsstat, men da må vi på en måte jobbe for det. Folk, noen vil ha privatløsninger, noen trenger velferdsstaten mye mer enn de gjorde før, men den koalisjonen greier man ikke lenger å skape. Så med mer ulikheter så vil du både altså ha et problem med å finansiere dette her, men du vil også miste den største drivkraften for velferdsstaten, som har vært tradisjonelt i hvert fall de sosialdemokratiske partiene. Men kjapt på øke inntektene gjør vi selvfølgelig gjennom å jobbe mer og skatte mer, og det tror jeg blir helt nødvendig. Men så er det også mulig å kutte kostnadene, og det er der det begynner å bli upopulært, og det er der det begynner å bli interessant. I hvert fall merker jeg at det er spennende. Politikerne hater å si hvem de ønsker å prioritere ned. Jeg synes det er mer gøy. Og der tror jeg det er i hvert fall to ting som kan gjøres, og prioriteringsutvalget som nylig kom med sin norske offentlige utredning, som var utrolig, utrolig god, bør alle lese. Det er kjempegøy lesing. De tar til ordet for mer egenbetaling, men de tar til ordet for en egenbetaling som er vridd etter rettferdighetsgrunner, og for så vidt etter nyttegrunner. Så det de sier er at folk som ønsker behandlinger som ikke virker, det er kanskje selvsagt, men som også gir dem færre kvalitetsår tilbake, det er ting som folk må i stadig større grad betale mer selv. Folk som har et halvt år igjen, ett år igjen, og ønsker å gå inn på en veldig, veldig dyr behandling, det kan de ikke få lov til. Jeg tror ikke vi er dårlige på det i Norge, men der må vi bare bli enda hardere. Og så vil de tingene som er skikkelig nødvendige, spesielt behandling for unge, som har mange gode år foran seg, og ikke har mye penger i banken, de må få det gratis, ikke sant? Så det er mulig. I tillegg så må vi ha mindre overbehandling. Det som jeg synes er skremmende er at leger, de ønsker mye, mye mindre behandling selv, enn det de gir til sine pasienter. Og hvis vi greier å ha den praten, der er det ikke noe snakk om liksom velferdsstatens utforming og så videre, men hvis bare leger i mye større grad har en prat med sine pasienter om hva som kommer til å vente dem, og også hva de kanskje ville valgt i en slik situasjon, så vil kanskje flere folk si,
Nei, jeg tar ikke den selvgiftskuren når jeg 80 år. Takk skal du ha. Marit, du representerer jo de frivillige og de ideelle innslagene I velferden. Hvis vi lar dette med finansiering ligge litt, så snakker vi jo ofte om dere som, som de som kanskje aller best på innovasjon og brukertilpassing. Hvordan skal vi få til sånne ting I fremtidens velferdssystem? Hvordan skal vi få til innovasjon og brukertilpassing samtidig som behovene øker så massivt? Det tror jeg et veldig, først si tusen takk for at jeg fikk lov å komme. Veldig hyggelig å få være her. Og jeg må si at spørsmålet om innovasjon, det jo noe av det som har drevet fram av de ideelle velferdstilbyderne. Du kan si at nettopp det å kunne ha rammer og kunne ha rom for å kunne se et behov, og så lage et tilbud som svarer til det. Ta et eksempel fra min egen organisasjon. Tidligere var det sånn at barn av rusavhengige, de fikk ikke noe eget tilbud. Og der var det stor faglig uenighet, men det toneangivende faglige miljøet sa at nei, vi kan ikke gi et eget tilbud til barn av rusavhengige, for det vil være veldig krevende for foreldrene. Det vil skape dårlig samvittighet. Blå Kors hadde da muligheten med egne ressurser til å si at dette noe vi ønsker å satse på. Her utvikler vi det tilbudet. Det tror jeg et eksempel på at man trenger andre aktører enn offentlige inne, som har rom og mulighet til å gå litt nye veier. Men så det samtidig selvfølgelig et spørsmål om kvalitet som ofte kommer opp, og holder det den samme kvaliteten? Da vil jeg stille spørsmålet tilbake, for det klart, I dagens debatt så det ofte det blir ofte en konflikt mellom offentlig og privat sektor. Men sannheten at, og spiller man spørsmål ved kvaliteten, men sannheten jo at lenge før man hadde en velferdsstat, så ga ideelle organisasjoner tilbud om velferdstjenester. Og det klart for å kunne drive en ideell organisasjon, for å kunne drive et tilbud, så var man helt avhengig av å levere kvalitet. Det var selve eksistensgrunnlaget. Og mye av fagutviklingen lå jo også der, før velferdsstaten kom på plass med sine tilbud. Og I dag har du det gode samspillet. Jeg har bare lyst til å stille et oppfølgingsspørsmål, fordi I hvert fall sånn rent skjematisk, ikke sant, så det sånn, hvis du har innovasjon I det offentlige, så det jo gitt at det ikke noen grunn for dem til å holde det for seg selv. De kan dele det fritt med en hel sektor og for så vidt folk I andre land, ikke sant? Du ikke I en konkurransesituasjon. For private og delvis for ideelle, så jo den situasjonen en annen. Hva slags tanker gjør du der rundt det å flytte på kompetanse og overføre kompetanse, som jo helt avgjørende for at vi skal få til utvikling for folk, altså for alle. Jeg tror det veldig viktig å ha på plass noen systemer som gjør at du kan ha en erfaringsutveksling og en kompetanseheving som går på tvers av ulike som Bratten inne på. Her det ikke vesentlig om det det offentlige, private eller ideelle på ett plan når det gjelder det å utvikle interessante, spennende tilbud som svarer på en utfordring. Men det klart at det viktig at ikke systemene hindrer det. Og det klart at når du har et anbudssystem med korte kontrakter, hvor det ikke rom for særlig utvikling og forskning inn I de kontraktene, klart, da blir det levering. Da det krevende for de ansatte, det krevende for brukerne, og det veldig krevende for å drive nyutvikling. Og det der de ideelle har forsøkt å skaffe rom gjennom å ha noe egne inntekter, I vårt tilfelle for eksempel gjennom TV-aksjonsmidler, og kunne drive fram nyutvikling. Men det tror jeg vil være en utfordring for fremtiden. Få inn I anbudssystemet gode nok mekanismer som gjør at du legger til rette for forskning og utvikling og kompetanseoverføring. Anne-Kari, når jeg hører på deg så tenker jeg bare sånn, jeg må jobbe mer, jeg må tvinge barna mine til å bli sykepleier, så jeg liksom I boks. Men jeg synes, altså hvis vi skal gå liksom, hvis jeg skal utfordre deg litt også på organiseringen og hva kan vi gjøre, jeg synes det interessant den foilen du trekker opp med hva unge synes viktigst, og så hvilke jobber de vil ha. Og det jeg lurer på liksom, altså hva slags, bortsett fra at 17-åringer viltere, men jeg tenker at de ikke dumme. Så det, altså det jo en sammenheng der, ikke sant, når vi snakker om å styrke profesjonene og sånne typer ting, tror du ikke det viktig for at folk skal ha lyst til å bidra inn I fremtidens velferd? Jeg tror for det første at det veldig viktig at vi ikke innretter oss sånn at vi skal sende
40% av arbeidsstokken vår inn i helse og omsorg. For at når vi ser på sånne fremskrivninger til SSB og sånn, så sier de at ja, vi bruker 10% av arbeidsstokken på helse og omsorg nå. I 2050 så må 40% brukes på helse og omsorg. Og sånn kan vi helt åpenbart ikke ha det. For vi trenger at ungdommen blir ingeniører og tar andre utdanninger som gjør at de kan jobbe i privat sektor, slik at vi får et konkurransedyktig næringsliv som gir oss inntekter til Norge, slik at vi kan ha verdens beste velferdsstat. Og da er det liksom, en ting er å jobbe mer, men en annen ting er å jobbe smartere og fortsatt hele tiden sikre effektivisering og bruk av teknologi så langt det er mulig. Så det å jage dem inn i sykepleien alle sammen, det tror jeg vi skal være veldig forsiktige med, selv om det kommer til å bli et viktig yrke fremover. Vi må gjøre andre ting også. Men dette med profesjoner, og, altså, jeg tror ikke vi skal være så fryktelig bekymret for at profesjonene ikke er taleføre. Altså, det er 40 fagforeninger bare i sykehusene. Når sjefen på OS skal ha møte med de tillitsvalgte, så må han nesten leie aulaen, ikke sant? Fordi at det er helt smekkfull av tillitsvalgte, og han bruker mye tid på det. Det er 160 brukerorganisasjoner i Norge. Så jeg tror ikke vi skal være så innmari bekymret for at brukerorganisasjonene heller ikke har en stemme i denne debatten. Det er nesten slik at det av og til blir bekymret for om særinteressene har for sterk plass. Altså det er, altså det jeg pleier å si, at det er ingen som går i fakkeltog for helhet. Og forløpig har heller ingen sett noe å stå på stand for gyllene middelvei heller. Så det er klart at særinteressen har en sterk stemme, og profesjonene har en sterk stemme. Og de som tror at arbeidslivet er sånn at ikke profesjonene stemme kommer til, de kan få bli med en tur opp på Ullevål eller et annet sted, altså, for at profesjonene har en veldig sterk stemme, og det er på godt og ondt. Jan-Erik, la oss snakke litt om markedet. Du, ikke sant, så du snakket jo om det i innledningen din, og det er jo sånn at i et vanlig marked så går prisen opp når mange etterspør noe. Og hvis prisen blir for høy, så går etterspørselen ned, fordi da har ikke folk råd. Men i velferden så er det jo sånn at hvis noe er veldig populært, så blir jo bare køen lenger og lenger hvis alle velger det samme. Og det er ikke så vanskelig å se det, men du ivrer samtidig for brukermedvirkning. Og hvordan skal man få til det uten at man har, liksom, uten at man har noen sånn type forbrukermakt, da, som man jo har som kunde eller i et marked? Eller? Ja, det er et veldig stort spørsmål du kommer med der. Det er riktig at når vi hittil har tenkt velferdsmarkeder i Norge og Norden, så har vi tenkt i form av konkurranseutsetting, pengene følger brukerne, ordninger og sånn. Som jeg vil tenke på som økonom, da, som kvasimarkeder. Det vil si at prisen ikke ligger der fast, og det betyr at du ikke får de, kall de vanlige positive virkningene ved markeder, som tar bort køer, for eksempel. Samtidig tenker jeg at velferdstjenestene er veldig spesielle. Det er noe helt annet enn å gå og kjøpe en øl eller å kjøpe et bord. Det er noe som skjer, veldig mye skjer i møte mellom pasient, elev og tilbyder, lærer, lege. Og det er også sånn at de pårørende har en veldig sentral rolle. Og at vi er nødt til å på en måte, jeg tror vi må, jeg kaller det samskapsmodell, og jeg tror vi må få et bedre grep på hvordan disse to partene i dette møtet kan skape denne velferden bedre sammen. Og jeg er klar over at dette høres generelt ut, men det er, jeg tror alle som holder et foredrag skjønner at hvordan kontakten med salen er veldig viktig for hvordan dette går. Enhver lærer vil si det samme, at elevenes egen innsats er helt avgjørende. Så et nytt grep og en ny forståelse på dette medspillet her tror jeg er helt avgjørende. Så må jeg bare si at vi må ikke glemme her til det som i forhold til langsiktighet og effektivitet og sånn, at hvis du får gode fellesskapsløsninger, så er de mer effektive enn private, rene markedsløsninger, særlig sånne kvasimarkedsløsninger. Det er vanskelig å få til de gode, men hvis du får det til, så er de mest effektive. Så derfor, så i det lange løp, så beste vi kan gjøre er, som forsåpt Sanne Kari sier også, at vi må fortsette en tøff produktivitetsutvikling på disse tjenestene. Aksel? Ja, altså, jeg tror det er viktig å få med seg hva som er liksom utgangspunktet for både den fremtidige brukeren
men også bare hvis vi ser på et helt sånn, sånn et veldig, veldig godt mål, og det jo at man har selvbestemmelse over det, den tjenesten man mottar, ikke sant? Dette er kjempealvorlig ting for den som skal motta en tjeneste. Men så også er det nettopp utrolig viktig, jeg tror alle her er enige om nå, at fagprofesjonene kanskje har blitt for mye overstyrt. Men hvorfor er de overstyrt? Det jo fordi at staten tenker, vi har noen sårbare brukere, så vi må sørge for at faktisk får en god tjeneste, og så prøver man å kontrollere lærere, helsepersonell og så videre. Og så sier Støstad, som jeg helt enig i, at vi må gi de mer tillit. De må være gode fagpersoner, men da gir vi også de mer skjønnsmakt. Ikke sant? Så hvis brukeren da ikke sitter igjen og kan si, nå utsetter jeg for skjønnsmakt, og det kan være veldig, veldig bra, men det kan også være veldig, veldig dårlig. Borosje kaller det demokratiets sorte hull. Ikke sant? Politikerne har ikke muligheten til å styre inne der. Og da må vi, hvis vi ønsker å gi profesjonene mer makt, eller læreren mer makt, så må vi også da svare med å gi elever, pasienter og så videre mer makt. Og det jeg synes dette en veldig, veldig god bok du har skrevet, men det jeg synes, tror som felles, og du åpner jo for en nåt mot en kolokvie videre, der jeg tror vi på venstresiden, sentrum venstre, må tenke fremover, nettopp hvordan er det vi greier å åpne opp for det frie brukervalget, samtidig som vi hindrer en del av de negative virkene som vi vet kommer, ikke sant? Du er opptatt av at brukere er sårbare, inkompetente, ikke fullstendig inkompetente, men ikke sant? De er ikke perfekt kompetente til å ta gode valg om sin egen omsorg eller sin egen skole. Og hvordan er det da staten kan komme inn, eller andre organer kan komme inn og hjelpe de i valg, eventuelt motvirke en del av de segregeringseffektene som for eksempel kommer i skolen? Marit? Jeg synes jo at boka di Støstad illustrerer at det er et betydelig, og jeg vil si ofte underkommunisert verdifellesskap mellom nettopp Youngstorget og ideell sektor. Samtidig så er det klart at det er en stor utfordring for mange av de som er mottakere av ulike velferdstjenester, at de har ikke rammene til, som du er inne på, å ta disse valgene. Hvis du har blitt flyttet innenfor barnevernet, du kommer til en institusjon som blir lagt ned, så er det ikke sånn at du sitter og tenker, må tro om jeg har lyst til å reise til Hamar, Trondheim eller Bergen neste gang. Det er ikke den type situasjon man har, og da må man ta utgangspunkt i noen områder så vil det være naturlig å kunne ha den type brukervalg. Andre steder så er det veldig viktig at det er mest mulig stabile, langsiktige, gode rammer. For det er klart at hjemmene til folk, der ungene skal vokse opp, der er det helt avgjørende at det er langsiktighet. Bratten, hva tenker du om, altså, hva tenker du om liksom, anbudsperioder og hvordan, altså, denne biten? For det er jo noe det går an å gjøre noe med. Ja, det er ikke tvil om at både de private, eller kommersielle og de såkalt ideelle aktørene har bidratt både med supplement og korrektiv, og særlig om helse- og omsorg som jeg kjenner best. Og det er heller ikke tvil om at det hadde vært en fordel for deres evne til å drive innovativt og alternativt hvis de hadde hatt lengre anbudsperioder og så videre. Men det som er, når kommunen for eksempel setter ut et anbud, så er man så opptatt av at man skal ha like tjenester der som på et det sykehjemmet som kommunen driver selv, og det er veldig bra, men de anbudsdokumentene tar en titt inn i det, ikke sant? Det er jo en fare for regnskogen å skrive dem ut, altså det er side opp og side ned, og det er sånn der farven på dusjforhenget til slutt, ikke sant? Og hvordan i himmelsen skal du kunne drive innovativt og være supplement og sånn, hvis du ikke engang får lov å bestemme farven på dusjforhenget? Jeg vet, det var mulig utrert, men det er veldig detaljerte krav, og jeg tror det blir en parodi til slutt hvordan det der er, og det tror jeg bidrar til dette såkalte byråkratiet. Når det gjelder det der med brukermedvirkning og sånn, så altså, vi skal være klar over at det er til og med bestemmelser om at man skal ha elevmedvirkning i skolen, og barnehagebarn skal ha medvirkning. Når jeg spør han lille gutten min på 12-13 år om hva har du hatt på skolen i dag, så sier han at først hadde jeg matte, så hadde jeg norsk, og så hadde jeg elevmedvirkning. Så de har en time hvor de snakker hvordan de skal medvirke, ikke sant? Så ungene i dag, de er helt opptatt av medvirkning hele tiden, og får bestemme. Og så er det slik at den generasjonen som er på heimen nå, ikke sant, det er jo den siste generasjonen, tror jeg, som finner seg i det. Altså neste generasjon, som Jan-Erik og meg, vi kommer til å bli et sant helvete for de profesjonsgruppene oppe. Vi kommer til å stille krav hele tiden. Og så tror jeg det er veldig farlig å omtale det som svake grupper. Hverken du eller jeg kommer til å være det minste svagt når vi skal på heimen. Og når foreldrene våre...
Ja, til syvende og syvende er vi svake grupper, men du verden så heldig vi er da når vi er, at vi har så sterke profesjoner og så sterke universelle rettigheter som gjør, og de universelle rettighetene, de er jo ikke under press i det hele tatt. Det er jo ikke noe politisk parti i Norge som er opptatt av å redusere de universelle rettighetene. Så vi, må, vi er ikke sårbare, vet du, vi som er brukere av velferdstjenesten, hverken når vi er foreldre eller elever, eller før vi blir skikkelig dårlige da. Jan-Erik, vi må innom måling og styring. Hva tenker du at er de største utfordringene på det området i dag? Jeg tror det er veldig, det er 5000 velferdsinstitusjoner i Norge, og det er utrolig viktig at kompetansen i ledelsen i de institusjonene er god, men også at de politikerne som styrer dem og kompetansen i politiske partiene er god. Så jeg tror, og det tror jeg det skorter veldig mye på, og det er det at disse tjenestene er veldig spesielle. Det jeg skriver om at de er komplekse basistjenester for sårbare brukere, så man må forstå essensen i disse tjenestene og forstå at disse er vanskelig å styre, og så lære seg rett og slett grepene. Det handler ikke bare om politikk, det handler om mer om politikk enn jeg tror noen av dere sier, men det handler like veldig mye om profesjonalitet og kunnskap, og politikerne må lære seg dette. Marit? Bare en illustrasjon på poenget til Bratten her når det gjelder målstyring. Borgestadklinikken, landets største rusinstitusjon, de rapporterer på 250 mål hver måned. Og det er klart at da går en grense hvor mye tid du har til overs til å drive med utvikling. Skulle du tro at du kunne holdt med sånn edru fly? Men det er meg da. Aksel. Jeg tror de fleste er enige at en del av de anbudsrundene er helt absurde. Men vi må også huske hvor de kommer fra, ikke sant? Og de kommer jo nettopp for å... fordi det er vanskelig når kommersielle aktører kommer inn, spesielt, så har de nettopp som støttesekker veldig, veldig godt om. De har lønnsomhetskultur, de må gi avkastning til sine eiere, og så videre. Og da er det fare for at de nettopp vil prøve å kutte på kvalitet flere steder. Og det er en amerikansk forsker som heter Donahue, som har sett på liksom, hva er de tre tingene som er kreves for at vi skal på en måte kunne privatisere tjenester eller konkurranseutsette. Man sier vi må kunne ha en reell konkurranse, og vi må kunne holde oppsyn med kvaliteten, og vi må kunne spesifisere kontrakten. Og det er det som er utrolig vanskelig med en del av disse velferdstjenestene. Jeg tror det er kjempe, kjempe vanskelig. Og da kan man spørre seg, er det mulig å heller tenke seg, for jeg tror også ideelle tilbydere vil bare spille en stadig større rolle. Vi kan også tenke oss en modell hvor, ikke sant, vi kan se til advokatbransjen, hvor advokatene på eier sin egen bedrift. Kunne ikke være slik at lærere i mye større grad eier sin egen skole? Altså vi slipper til en mix av ting, for jeg er veldig, veldig redd for at den offentlige mastodonten er for lite innovativ, at den er for lite responsiv til brukeren, og så videre. Men vi må på en måte da greie å legge til rette for at de ideelle aktørene, eller semi-kommersielle aktørene, greier å på en måte få ut sitt potensial. Vi skal åpne for spørsmål fra salen. Hvis det er noen som har spørsmål, så blir jeg glad hvis dere går, bare reis dere opp og kom frem til mikrofonen, så vil min kollega hjelpe dere frem. I mellomtida så gir jeg ordet til deg, Ann-Kari. Altså det der med lønnsomhetskultur i kommersiell sektor, det har jo noe for seg også, ikke sant? Det har jo, de fleste har godt av å jobbe mot en bunnlinje, og også i offentlig sektor så skal vi huske på at det er jo ikke noe sånn der... Sareptas krukke, som jeg sa i sted. Jeg tror det er veldig lurt at vi forstår at også i offentlig sektor så må vi forholde oss til det budsjettet vi har, og så må vi passe på at vi ikke går over det, for det er jo på den måten vi fremdeles har tillit til at vi skal betale vår skatt med glede, og på den måten bidra til velferdsstaten. Hvis man ser at man betaler skatt, og det ikke er noe effektivitetsutvikling, produktivitetsutvikling i offentlig sektor, så tror jeg ikke det er alle som vil betale sin skatt med like stor glede som Jan-Erik Støstad gjør i hvert fall. Så, da åpner vi for et spørsmål fra salen. Det er fint om du presenterer deg, og husk på at du må stille et spørsmål. Ja. Mitt navn er Aksel, og jeg kommer fra UiO. Mye spennende, men jeg bare kommentere noe Aksel sa i andre Aksel i et åndedrag. Hørte jeg nesten, og det var at det var fint at profesjonene kunne bestemme, og med det tenker jeg at de kan bestemme hva slags behandling som blir gitt, og så er det fint at brukerne har noe å si på hva slags behandling som skal bli gitt. Og så er det viktig at vi ikke gir behandling som ikke virker, og tenker på kvali eller quality adjusted life years eller en eller annen form for mål. Og nå må du komme til spørsmålet. Og det fikk jeg ikke til å spørre, så hva tenker både du og dere om det? Fordi jeg hørte på en måte at begge deler var fint, men jeg ser jo det som en stor motsetning. Aksel?
Ja, altså jeg tror definitivt det er det jeg liker med den samskapsmodellen. Altså jeg tror veldig, veldig mye god behandling og mye god læring skjer nettopp i interaksjon mellom lærer og elev og pasient og lege. Men det må likevel være slik at hvis pasienten kommer og sier sånn, jeg har lest om en utrolig bra behandling på nettet, den koster bare 500 millioner kroner, så må legen si, det har vi ikke råd til. De er på en måte portvokterne som setter grensen. Og så kan man si, da må det være mulig selvfølgelig å få gjort det privat. Jeg råder deg definitivt ikke til å gjøre det. Eventuelt har jeg en billigere behandling, som er det jeg har innenfor min budsjettramme her. Jeg tror det er sånn det må fungere. Nei, det får du ikke. Vær så god. Jeg vet ikke om du trenger å presentere dem, men du kan høre det. Det gjør jeg. Jeg heter Jan Davidsen, er leder av Pensjonistforbundet, og har mange spørsmål. Jeg skal konsentrere meg om ett år. Og det er liksom dette med fagligheten som flere av dere snakker om. Hovedproblemet vårt, føler jeg, er at vi har 80.000 ungdommer som ikke kommer inn i arbeidslivet på grunn av fagligheten. Og det lurer litt på hvordan kan vi få til å løse behovet for faglighet. For jeg vil heller ikke at hvem selv skal skjere i meg eller behandle byggesøknaden min uten å vite hva de holder på med. Men hvis denne fagligheten og kravet til denne utgangspunktet for å hindre alle disse ungene å komme seg inn, og det er 80.000 vi snakker om foreløpig, hva gjør vi i så fall med det da? Jeg vil i hvert fall si at når det gjelder å få faglighet inn i velferdssektoren og få ungdommer til å søke velferdssektoren, så må vi slutte å snakke ned offentlig og ideell velferd. Jeg tror vi problematiserer det på en side for mye. På andre side så er ideen i min bok å si at vi å klargjøre en framtidsvisjon for denne velferden. Og jeg tror hvis vi klarer å tydeliggjøre det, så vil det også bli mer attraktivt å kunne gå inn i disse yrkene. Mm. Anne-Kari? Nei, jeg kan avstå. Jeg tror vi må tørre å lette litt på de strenge profesjonskravene vi har innen mange sektorer. Altså, i skolen så sier man sånn, nå er det så mange ufaglærte, og så er det sånn, ja, det kommer noen ingeniører som ikke har enda tatt praktisk pedagogisk utdanning, som bare er noe fullstendig rør. Så jeg tror vi må åpne for at hvis vi har tillit nettopp til institusjonene, tillit til skolene, tillit til sykehusene, så må vi også tørre å få inn folk som ikke har den strenge profesjonsveien de har gått, og så kan vi heller drive opplæring innad i skolen eller innad i da, sykehusene eller sykehjemmene. Vær så god. Jeg heter Rolf Utgaard, har tidligere vært tillitsvalgt i industrien, og nå driver jeg som rådgiver og forsker litt av og til. Og jeg har sett litt på forskjellene mellom offentlig og privat sektor, hvordan man løser samarbeidet der. Anne-Kari Bratten brukte Tor-Arne Solbakken og hans eksempel fra industrien, hvordan vi jobber i industrien, hvor man ikke trenger å løfte alle spørsmål opp til sjefen hele tiden, men hvordan skal man få til det i for eksempel helsesektoren eller i andre deler av offentlig sektor? Er det mulig å lage en produktivitetsmodell som bygger på de samme prinsippene der? Eller må man ha en overstyring eller en sentralstyring av en helt annen grad? Jeg tror noe av nøkkelen til produktivitetsvekst i offentlig sektor ligger i svaret på de spørsmålene der. Hva gjør det? Takk. Ja, det her er gode refleksjoner, Rolf, og nå er det helt klart ikke mitt inntrykk at det ikke er høy grad av medvirkning og tillit mellom leder og medarbeider i offentlig sektor heller. Forskjellen mellom denne verkstedhallen som Tor-Arne refererer til og et sykehus for eksempel er at i en tysk verksted, eller en norsk verkstedhall så er det stort sett et forbund og en sjef, og på et sykehus så kan det være 39 og en sjef, og det er litt annerledes. Hvis for eksempel radiografene mener en ting og sykepleierne mener en annen ting, så er det litt vanskelig å få til konsensus av og til. Men jeg tror også at det vi skal huske på i den norske modellen, enten det er privat eller offentlig sektor, det er det som Jan-Erik skriver om i boken sin, om at det må være tillit mellom ledelse og medarbeidere. Og jeg har jo lest boken din, og det gjorde jeg i sommer, og det var kjempespennende, og noen ganger så var jeg kjempeuenig med det. Og jeg synes en svakhet med boken din er at du bruker, og jeg har telt 10,5 linje på å snakke om ledelse. Og jeg tror at i utviklingen av den norske velferdsstaten så er vi helt avhengig av kompetente, sterke, tøffe ledere som tar medvirkning på alvor, og som tør å gå i dialog med den enkelte arbeidstaker om hvordan den enkelte arbeidstaker kan bidra til innovasjon og produktivitetsvekst. Og lederens rolle i dette, mener jeg du har litt undervurdert i den boka di, og så blir det sikkert bedre i
kollokviet etterpå. Ja. Vi er nødt til å avslutte snart. Jeg vet at jeg har lovet at dere alle skal få 1,5 minutter, men vi hadde så mye teknisk krøll at sånn blir det ikke. Men Jan-Erik, skal avslutte med deg. Du har jo jobbet med dette gjennom mange år. Hvis du ser på systemet sånn som det er nå, hvis du kunne ta bort en ting, ikke de gamle, og innføre en annen, hva ville du tatt da? Hvis du liksom, ok, nå er jeg tilbake i departementet, og jeg får bestemme alt. Ja, det er slik at i denne sektoren så betyr normer og holdninger veldig, veldig mye, for det er så mye skjønn, og vi klarer ikke å kontrollere. Så hvis jeg hadde sånn Guds allmakt, så tror jeg kanskje jeg ville prøve å si at dere som er pårørende, og dere som er brukere som ikke er så sårbare, som kanskje skal opereres for et kne, men som er fullt oppegående i hodet, dere må være mer med på hvordan kvaliteten utvikles i tjenesten, enten det er i klasserommet for din eget barn, men også for de andres barna. At vi ikke tar bort den gamle holdningen litt, som jeg tror jeg selv var offer for litt, og kanskje mine barn også, om at det er skolen, den har jeg betalt skatt for, læreren for å ordne med undervisningen, og så kan jeg lene meg tilbake og se på TV. Vi må ut av den rollen, så det tror jeg jeg ville velge da. Tusen takk skal du ha. Tusen takk til dere alle sammen for at dere møtte opp. Jeg håper vi ser dere igjen. Jeg håper dere har hatt nytte av dette. Boka er til salgs her i dag, og selvfølgelig overalt senere. Men vi anbefaler dere å benytte anledningen. Takk for i dag, og ha en fin dag ute i regnet.